Hei folka, hjertelig velkommen til en ny video. Nå er det påske, og jeg skal ut i skogen og overnatte i telt. Jeg har fått meg Sandra og Martine, to av mine bestevenner, til å overnatte med meg i skogen. Ingen av de er så veldig vant til det, eller så veldig glad i det kanskje egentlig, men jeg har tvunget dem. Og nå føler jeg at vi alle egentlig er veldig forberedt og veldig gira. Det er veldig fint vær i dag. Kanskje en av de få solfylte, sånn bare sol i hele påsken, så det er jo viktig å utnytte det, spør meg. Og da jeg var på 71 grader nord, så fikk jeg veldig mye utstyr etter det, som jeg ikke har fått brukt noe sånn ordentlig. Så jeg føler at jeg må begynne å bli litt mer sånn turmenneske. Så det her er starten på det. Dere skal få lov til å bli med. Vi skal ut i skogen. Vi skal prøve å overleve da, i 24 timer. Det tror jeg, hvis jeg klarer. Så jeg håper det blir like gøy som jeg ser for meg. Pippi skal være med. Lila, hunden til Sandra skal være med. Det tror jeg blir veldig hyggelig. En annen ting som jeg skal teste ordentlig mens jeg er ute på tur, er min nye og helt fantastiske telefon fra Samsung. Se på den her. Se så fin! Dette er en Samsung Galaxy S22 Plus, som er ny i år. Jeg har byttet ut helt min andre telefon. Nå er det all in Samsung. Jeg har også fått en ny klokke, som jeg er veldig fornøyd med. Det er en aktivitetsklokke. Så nå når jeg trener såpass mye, så er det veldig deilig å kunne tracke det ordentlig. Så her har jeg liksom full oversikt over hvor mye puls jeg har, hvor bra treningsøkten var og alt mulig forskjellig. Jeg har allerede vært på trening i dag, så jeg har 108 minutter i aktiv tid. Så det er veldig bra. Det blir nok litt mer etterpå når vi skal ut i skogen. Men noe av det kuleste med den nye mobilen her, er at den har helt sykt bra kamera. Jeg har testet det litt her hjemme, men i skogen blir det jo mørkt. Og den har et veldig forbedret night modus, altså nattmodus, som skal være veldig bra, så jeg gleder meg veldig til å teste det. I tillegg så har den også blitt veldig god på portrettbilder, så jeg gleder meg liksom ordentlig til å ta noen fine bilder. Det blir spennende, men aller først så må jeg dra og hente Martine, sånn at hun får kommet seg til Oslo. Så kommer Sandra og Lila hit, så skal vi pakke, og så skal vi ut i skogen. Jeg gleder meg. Vi skal til et sted som heter Øyungen, som er litt sånn i Maridalen. Jeg har vært der en gang før, for et år siden. Jeg har med meg et telt fra pappa, som jeg tror ikke har vært i bruk på over 10 år. Så jeg er veldig spent på om det fortsatt fungerer. Jeg tar med meg gaffateip i tilfelle. Kan hende det må repareres litt. Men jeg håper det allikevel lar seg fungere da, at det funker. Nei, det blir veldig gøy. Hallo! Klar for tur? Ja. Jeg er klar. Hei, lilla jenta mi! Jeg er like glad! Hallo! Jeg er like glad som Lila! Nå mangler bare Pippi som er hjemme, og så er det pakkesekkene, og så reiser vi ut i villmarken. Vi er villmarkens døtre, eller vi blir det etter hvert i hvert fall. Jeg skal bli med til Pippi, Lila. Hei, jenta mi! Hvem er det som er her? Hei, Pippi! Hvem er det da, Pippi? Ok, da er sekkene pakket. Det blir ikke små sekker, pluss en del ved på siden. Vi har alle fått flettet håret, og klare for å se hva naturen har å by på. Ser man hvor stor sekke er? Ja. Her er det ved, og her er det ved. Og her er det mye brains. Og her er det jern. Jeg vil bare si at vi er straks fremme. Og sekken her er jæklig tung, for å si sånn. Så gleder jeg meg veldig til å komme fram. Men det er ikke langt unna. Hvis du ser der, så ser man enden i tunnelen. Ytterst på tuppen der. Det blir bra uansett. Da har vi kommet fram. Jeg har skiftet, holdt opp å si, tatt av meg klærne, for det ble plutselig veldig varmt. Vi har funnet en veldig bra bålplass, tenker vi. Veldig bra jobba. Nei, men greia var at vi var helt på andre siden. Ja, vi var egentlig der. Og så var jeg sånn, fordi det var 3 kids der. Jeg er ikke så glad i unger. Så da går vi heller til andre siden. Bra teltplass. Dette er bra her, tenker vi å finne. Altså, her er det greit. Det er litt røtter og sånn, men det... Men det jobber Pippi med. Vi har i hvert fall nå funnet ut hvor vi skal være, og det er så deilig, og jeg er ikke kald litt engang, og jeg står i sportsbio, liksom. Så nå er det jo bare å få opp teltet, og så skal vi få grillet noen pølser. Og enn så lenge så er det jo deilig sol, og så tror jeg kanskje vi får nesten litt sånn solen en gang også. Ja, det tror jeg. Koser du deg? Vi lager sånne pølse... Pølsespyd. Pølsespyd. Pippi, du driver og jobber her borte. Har du gravd en bra plass?
den inn i det hullet. Det er ikke noe høl. Se der, ja. Nå begynner det å ligne. Nå begynner det å ligne nå. Og det ser overraskende greit ut. Jeg jobber veldig hardt. Kan ikke du knipse, og så blir det knipse? Helt ferdig? Ok. Ja. Nå skal jeg knipse, og når jeg er ferdig knipset, så er det ferdig. Ok. Smakk. Så enkelt kan man gjøre det, altså. Helt der oppe, og til tross for at det ikke er brukt på 10 år, så funker det. Litt spjæring inndørs her, men det er samme. Men hvem har vel ikke litt spjæring inndørs, tenker jeg? Det tenker jeg også. Så det må være lov. Det må være lov. Ikke vise gahan på toppen da. Det er det beste. Det er jo også en nesten spjæring på toppen her. Måtte bruke litt gaffa. Heldigvis har jeg alltid blitt med gaffa på tur, så det er null stress. Her inne er vi tingene våre. Her skal vi sove, her skal vi sove. Og nå er det pølser på gang, altså. Pippi, koser du deg? Koser du deg? Ole da! Det her var ikke feil nå, eller hva? Nei. Nå koser vi oss. Alt går bra enn så lenge, men det er jo når sola går ned at spenningen starter. Da kommer øksemorderen fram. Bam, bam, bam! Da får vi se da om vi overlever. Nå skal jeg telle på her. Vi har tatt litt rødsprett på de kublene, så vi skal telle etter fyr. Det går ikke så greit. Så lett kan man gjøre det. Ja, ja, sånn gjør man det. Nå har vi fått på oss litt varmere klær, for nå har solen gått ned. Det er fortsatt litt lys ute, men vi flytter oss bort til bålet. Jeg har på meg mine klær fra 71. Så det er jo gøy at de passer fint, eller bortsett at buksene er veldig store da, men det er fint at jeg kan fortsatt bruke de tingene jeg hadde med der. Så det er jo derfor vi egentlig er her, fordi det er egentlig stort sett mine ting vi bruker. Begynner å bli kaldere nå, men vi har kledd på oss, så det går helt fint. Her sitter vi, koser oss. Ja. Hei, Lilla. Koser du deg? Hei, jenta mi. Jeg har på meg fotlykt. Jeg har tatt en veldig god del bilder med mitt nye kamera. Ordentlig imponert over hvor bra det er. Jeg tenkte at jeg kunne sette sammen liksom en liten collage av alle bildene jeg har tatt. Jeg vet ikke, vi ble alle litt overrasket over hvor bra dette kameraet funker på mobilen min. Wow! Klokka er nå snart 12. Det begynner å bli rundt 0 grader. Og vi skal legge oss nå. Enn så lenge så går turen veldig bra. Håper vi får sove i natt. Men det viktigste før man skal sove, er å ha gått på do. God morgen! Klokka er nå 10:45, og vi har sovet. Jeg har sovet ganske bra. De har ikke sovet så bra. Det var litt kaldt, for det var 0 grader. Men det gikk greit. Nå er vi i gang med frokosten. Her sitter jentene og koser seg. God morgen! Og så har jeg satt i gang å lage pannekaker på primus. Flip it like it's hot. Den er ikke helt ferdig da. Nei. Oi, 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 oi. Kanskje jeg skal vente litt til. Lukter pannekaker? Oi. Ok. Wow! Å, herregud! Det ser dritig ut. Det var første forsøk. Ikke film bort ut. Dette blir dritbra, Martina. Wow, wow, wow. Jeg må få tak. Ho, ho, ho. Dette er ikke verst, for å si det sånn. Fy faen, det er så deilig. Og whoops, så var teltet borte. Vi har litt gjerste ting som skal pakkes fortsatt. Men jeg føler at vi klarer oss bra, så. Det har vært en nydelig dag, og det er fortsatt fint vær. Jeg går ut tørst igjen, og livet smiler. Da er alt stort sett pakket og klart. Vi sier takk for nå, skogen. Ses sikkert om ikke så lenge.